Hei sann, det nå tirsdag. Hei, der jeg. Tirsdag 7. januar, jeg på Grootberg Lodge. Nå skal jeg prøve å få til dette med å filme og kjøre bil samtidig. Det ikke alltid like lett, men vi prøver fordi den veien ned herfra ganske kul. Jeg har vært ute og gått litt tur nå, og kommer litt videre. Klokka vel litt over 11, tror jeg. Da ser vi om vi kommer oss nedover. Da skal jeg ta oss og plassere dere der. Dere sitter nå på solskjermen på passasjersiden. Da tror jeg dere ser bra der. Så, belte på. Bilen startet. Da skal vi begynne oss å kjøre litt. Skal vi se om vi kommer oss ut herfra. Skal vi se. Rygga litt ut herfra først. Skal vi se. Hello. Hello. You know if the road is clear? Det en og en på veien, skjønner du, så jeg bare må spørre om det noen på vei opp. Det... Da må de ringe ned til gaten, som 700 meter nede. Det virkelig ikke mulig å møte folk her. Så da sjekker de... It's okay? Yeah, perfect. Thank you very much. He's supposed to confirm, but he doesn't have a radio. Oh, okay. But sometimes, if you meet each other, there's always a space. Yeah, I saw that. I take it very carefully. Yeah. Yes, thank you. Have a nice day. Hey. Very nice. Det siste han prøvde å si var make-up. Han hadde på seg rosa leppestift. Så jeg tror han har fått hjelp av noen av damene I dag til å pense litt. Da skal vi se. Når jeg kom opp her, så måtte jeg I hvert fall ha 4x4. Jeg hadde ikke lavserie. Nå ble jeg litt sånn teknisk igjen, men jeg liker dette her, ja. Jeg skal I hvert fall ha på downhill sist når jeg kommer ned mellom her, men jeg tror ikke jeg gidder å sette på lavserie. Så, eller jeg gidder ikke. Jeg gjør ikke det. Da går det så veldig sakte. Så da skal vi se her. Når jeg kom opp hit, så var det I hvert fall 24 varmegrader. Nå klokka da blitt 11.37, og det blitt 30. Det 30 varmegrader. Derfor det så behagelig vær, da. Så jeg fikk unnagjort... Ja, noen dager. Hvor var jeg kom fra, da? Var det rett frem? Ja, det var rett frem. Jeg har fått inn og gjort en liten gåtur på morgenen. Den blir bare 2,5-3 kilometer. Jeg brukte en time på det. Koset meg bare nøyt utsikten. Jeg har lagt ut noen bilder på Facebook. Her jeg vasker rett igjen. Pusekattspor. Så på veien. En annen ting jeg prøver ut nå, fordi vanligvis når jeg gjør sånne ting som dette her, så får jeg veldig mye vindstøy. Så nå prøver jeg ut en sånn liten såkalt hjelp på jord. Flue. Så har jeg alt en mikrofon som festet på meg, litt nærmere enn det kameratelefonen her. Så da får vi se om kvaliteten blir noe bedre. Å, her har vi masse springboks rett frem også. De kommer til å løpe for at de veldig skittige av seg. Men de I hvert fall det dyr det mest av oppi mellom her. Morsomt. Alt koselig med dyr. Kanskje vi flere... Oi! Der har vi en kudo også, ja. Det morsomme dyr. Skal vi se om de blir stående? Nei, der løper de. Der løper de, både springbok og kudo. Det voksne, solide, fine, flotte dyr. Og landskapet I seg selv også jo kjempeflott. Jeg har akkurat lært om hvorfor det så rødt. Det fordi det veldig høyt mineralinnhold I sandstein og sånt noe her. Så det da oksidert. Altså hjernen har oksidert og blitt rødt. Så derfor så det så mye rødfarge I
naturen og omgivelsene her. I dag skal jeg videre opp til Søsfontein. Jeg la meg ruta litt på morgenen I dag. Og deretter I retning Opuvo. Håper å finne et eller annet sted å campe før Opuvo, for at det ikke helt sånn favorittbyen. Det vel dessverre må jeg si verste byen når det gjelder tygging og diverse. Skal vi se. Nå skal jeg ha på downhill og manuell og ned I første. Da driver bilen på å bremse litt for seg selv, ja, og jobber seg nedover. Nå har jeg ikke noe ben på pedaler. Jeg tror jeg må hjelpe til å bremse litt snart, altså. Dette steike bratt. Det så nå har jeg jobbet bilen I hvert fall veldig hardt når jeg skulle oppover. Så nå driver alt av varsellamper på dashboard og blinker her, fordi nå driver på og jobber og bremser og styrer og ordner, så her har jeg ikke lyst til å møte noen. Men her I hvert fall ikke mulig å rygge. Nei, der ser vi da starten hvor de som ikke har skikkelig bil må parkere og så blir kjørt opp. Skal vi se. Jo da, dette går bra. Så beina vekk fra pedalen og slår inn jobbet. Veldig praktisk med sånn der downhill assist, og så bare bruker vi manuelle. Så nå står første, andre, tredje, da øker vi farten litt, kanskje. Jeg kan I hvert fall ta vekk det der downhill assist nå, for at nå går det bra å kjøre normalt. Husk å bremse litt da. I retning Opuvo, campe før Opuvo, ja. Etter Opuvo så jeg ganske sikker på at neste stopp blir kun en River Lodge. Så, men jeg gidder ikke å kjøre helt dit I dag, for at det liksom 45 mil, 450 kilometer, opp til kun en River Lodge. Og jeg gidder ikke å stresse akkurat. Så jeg har hatt et par dager nå med mange kilometer, men jeg tror jeg heller skal bare kose kjøre og finne et annet fint sted å slå camp tidlig. Skal vi se her. Da begynner det å nærme seg her. Tenker jeg, vi spør den der den hele siste igjen. Sånn. Så fint med sånne hjelpesystemer. Funker som bare det. Oi. Hopper og spretter litt. Sånn, ja. De har virkelig jobbet, de som har laget veien opp til lodgen her. Så det ikke bare, men hvis man vil, så får man det til. Vri meg til meg, jo. Sånn, ja. Begynner å nærme seg vann her. Skal bare vinke pent vakta. Thank you! Så der. Sånn, vet du. Da blir det bra. Det bare stopper an på siden her. Så, ja, det jo mer en bratt bakke da, men det ikke så spennende, så det skal dere slippe å være med på. Eller det vil si, jeg gidder ikke å filme hele. Men, det var I hvert fall en liten tur ned fra Grootberg Lodge. Litt rote bilen min. Ser ut her. Så jeg har fått innbodd meg litt I bilen nå. Vi ser om jeg får skrudd av også. Da får dere ha en flott, fin videre dag. Så skal jeg se når jeg får laste opp dette her. Nå skal jeg I hvert fall nyte naturen, som dere ser. Skal vi se. Da sier jeg takk for nå. Yes, den filmer fremdeles. 9 minutter. Da får dere ha det bra, slenge. Hei da.